Hei hei, og velkommen til en helt ny video. I dag skal jeg ha en ukesvlogg hvor jeg blogger en uke. Jeg har det litt travelt nå. Jeg skal dra om veldig, veldig kort tid. Så jeg slipper faktisk litt tidligere hjem, fordi når vi har helårsprøver så slutter vi tidligere på skolen. Steller meg litt i ansiktet, og så drar jeg egentlig. Så jeg bare bryter av videoen her for å si noen navn veldig, veldig fort. Så jeg tenker egentlig bare ta dem med en gang. Emma, Celine, Sigrid, Malin, Iselin, Tindre. Og helt til slutt så tok jeg med Sofie. Hvis dere ønsker at jeg skal si deres navn i min neste video, så må du skrive under at du har abonnert og liket og gjort det her. Og hva dere heter i kommentarfeltet, så kommer dere kanskje med neste video. Yes! Ferdig fra bussen, skal innom butikken og må handle litt. Litt småtterier. Så, jeg er akkurat ferdig med å spise litt. Så på YouTube. Planen for i dag er egentlig at jeg skal på innebandy, og ja, det er vel hovedplanen for i dag. Så, ja. Ok, så nå skal jeg bare gå ned på rommet mitt, og så skal jeg rydde litt, fordi my room is a mess. Og vet du hva jeg fant ut i går? At jeg har 9 timer på telefonen min nå. Men grunnen til det er fordi at sånn 5 timer av de var på som redigering, så jeg skylder litt på det. Altså, jeg kan bare ikke beholde rommet ryddig. Det går ikke. Jeg har en annen. Så må jeg få fjerne den pappeska der. Bedre allerede. Nå skal jeg bare ta en liten speed av at jeg rydder rommet mitt. Hva jeg gjør, jeg vet ikke. Ok, nå blir det satt bare her, for nå skal jeg prøve noe. Jeg skal prøve å vaske disse skoene. Og da skal jeg prøve forskjellige metoder som jeg har lest på internett nå. Med blant annet bakepulver. Og så trenger jeg en svamp for å skrubbe. Og så skal jeg prøve vanish. Oppvaskmiddel. Og eventuelt sånn strykeren til å dampe, for det har jeg sett noen på TikTok gjøre. Vanishpulver. Helt ærlig så vet jeg ikke hvordan man bruker vanishpulver. Jeg tror jeg bare tar vann, og så
putter jeg det opp på svampen, og så bare skrubber jeg. Oh my god, det virker, folkens. Altså, jeg vet ikke om dere kan se det her, men se så rein sålen er. Der er den. Her er den. Det blir som nye sko, det her. Ferdig vaska. Så er jeg veldig, veldig, veldig snart klar for innebandytrening. Jeg vet ikke hvor mye jeg får filmet der borte, men jeg skal på innebandytrening, og så klokka 9 så skal jeg hjem igjen. Hallen er rett der, så jeg skal bare gå rett dit på innebandy der. Og noe jeg fant ut nylig er at det der egentlig badeparken som vi alltid drar og bader i, og det har blitt et koronahotell. Det er selvfølgelig ikke et koronahotell, det er et karantenehotell. Jeg sier ganske mye rart egentlig. Det var i en video som en av dere skrev. Jeg døde da du sa møkkbang, for jeg sa møkkbang. Til når jeg skulle, jeg skulle spise maten og sånn. Og hun sletta den, men jeg syntes det var dritmorsomt. Hun skulle ikke slette den, for jeg tar ikke sånn som hat. God morgen! Jeg ligger i senga. Jeg har tatt på meg tøy. Det er gym i første time. Jeg skal bare være her i senga til jeg egentlig må gå. Så nå har vi, eller vi skal ha heldags, nei, ikke prøve, men fagdag i tysk. Det kommer til å bli så kjedelig, men vi slutter selvfølgelig litt tidligere, og det er positivt. Når jeg sier whoop whoop, så sier du whoop whoop, whoop whoop! Jeg driver med skolearbeid, fordi vi har muntlig i morgen i tysk, og vi skal ha presentasjon i første, og vi fikk oppgave i dag, så jeg må gjøre mye hjemme. Klokka er 16.27, så i dag så er det på en måte en chill dag, men samtidig en veldig kjedelig dag. Men nå kan jeg være litt sånn kreativ, nå skal jeg gjøre ferdig presentasjon, og jeg vet ikke med deg, men det er alltid det gøyeste er å pynte presentasjonen, og eller lage en powerpoint, for det er kjedelig å finne innhold. Det er gøy å lage powerpointen, så det er det jeg skal gjøre nå. Da har jeg kopiert ut manuset, så jeg skal bare hente manuset og skrive litt. Så nå så ser jeg altså på YouTube, og jeg driver fortsatt med tysken, fordi jeg skal tysk muntlig i morgen, så det betyr at jeg skal våkne opp senere. Skal være helt ærlig, jeg gruer meg ikke. Jeg har god mot, sier vi. Jeg kommer sikkert til å ha det helt forferdelig når jeg står der. God morgen, folkens. Og jeg skal dra på skolen, eller jeg må ta bussen til skolen klokka 9. Og så skal jeg bare ha en liten kort muntlig høring på 15 minutter, og så skal jeg hjem igjen. Da
Da er jeg klar for å reise. Jeg har bare med en daybag, fordi jeg kun har med iPaden. Så jeg trenger liksom ikke å ha noe annet med. Kun iPad og manus. Så da skal jeg egentlig bare gå til bussen. Og så drar vi på skolen. Jeg sa jo at du skulle se meg. Ferdig! Det er fri resten av dagen. Så, litt av update time. Jeg sovna. Ja, i senga. Jeg var nok sliten da. Så var klokka 3, og jeg prøver å sole meg litt. Sitter og spiser lunsj. Det er ikke noe sikker plass av den her. Oi, jeg skal ikke kjøre. Ops. Da har jeg bare overkjørt litt rann og svart på noen spørsmål til en Q&A. Jeg er hjemme. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg sitter på gulvet nå. Jeg klarte å forsove meg så sinnssykt mye til morgenen i dag. Jeg bare aner ringer alarmen, men jeg setter jo alltid alarmen en halvtime før jeg skal våkne, sånn at jeg liksom slipper å ikke stresse. Så la jeg liksom alarmen ringe et par ganger, og så jeg bare, nå våkner jeg, for nå er klokka 5 på 6. Og da tenkte jeg, da våkner jeg. Så var klokka 5 på 7, og jeg skal være ved bussen klokka 7, og da var det bare full spurtings. Så det jeg skal gjøre nå, er å dra ned på butikken, kjøpe vaselin, og så skal jeg ta vippetang og vaselin på vippene mine, slik at jeg skal prøve en sånn der vippeløft, 2 dagers vippeløft, for jeg hørte at det er veldig bra, og ja, jeg bare har lyst til å prøve det. Jeg har fått pakke, den kan jeg unboxe til dere når jeg kommer hjem. Der er Rema 1000. Ok, det er veldig rød ansiktet, for det var ganske kald vind som bare smeller mot ansiktet mitt. Men jeg tenkte å unboxe denne pakken her jeg har fått i posten. Jeg vet hva det er, for jeg bestilte den sånn sær i januar, men jeg bestilte den fra utlandet, så det har tatt 100 år. Det er fra en small business, så la oss åpne den. Jeg vet jo selvfølgelig ikke hvordan produktet ser ut. Det lukter ikke så særlig godt. Jeg bestilte altså en nøkkelring med da minimus og en antibak og en matchende puff-puff-greie. Bare fordi jeg tenkte at mamma kommer til å digge den her med en nøkkelring. Men den var mye større, den her greia, enn det jeg trodde. Men det fulgte også med en full antibak-flaske her. Tenk å bare ha denne sinnssyke nøkkelringen her da. Nå skal jeg prøve meg på sånn her vippeløft-greie, så da skal jeg ha vaselin, tydeligvis, og så skal jeg gjøre sånn her. Og så tar man altså en sånn her, og bare gnir den inn med sånn vaselin. Så tror jeg man bare gjorde sånn her. Det her burde jo være nok vaselin. Dere kan jo se forskjellen med vippetang og uten vippetang. Det der burde også være nok. La oss egentlig bare sjekke i morgen. Klokka er nå 22.41. 22.41, så jeg tenker egentlig at jeg uansett skal legge meg. Så jeg kan jo egentlig bare komme tilbake i morgen tidlig og vise dere. God morgen. Klokka er
6-7-6, og jeg føler vippene er litt vippet opp, men liksom, de ble litt sånn, hvis det går an å si, litt sånn fettete. Det kjennes ut som vaselin. Så jeg vet ikke om det er noe jeg anbefaler, men de holdt jo seg oppe da, men ja, jeg vet ikke, jeg ser sinnssykt trøtt ut nå. Jeg skal på skolen veldig, veldig snart. Jeg må gå om ish 15 min. Jeg vil bare også si, hvis dere ønsker ukesvlogg, så gjerne skriv det i kommentarfeltet, og legg igjen en like, for det får jeg god respons på videoen, så skal jeg fortsette med ukesvlogger. Oi. Så i går, når jeg var på vei til bussen, så forsov jeg meg, ikke sant? Og da kjørte pappa meg. Skulle han egentlig kjøre nedover her da. Men bussen hadde stoppet der oppe for å hente meg. Det var litt flaut faktisk. Så vi har akkurat tatt bil. Og nå må vi fortsette oss i garderoben. Og alle plassene i garderoben blir tatt. Og da må vi vente til sånn ferdig nesten halvtime. Nå er jeg på butikken her, og prøver å handle mat med mamma. Det går ikke så bra. Ok, så jeg har akkurat vært på butikken. Og ja, jeg bare tisset rundt der. Mamma handlet for det meste. Jeg drev å rulle rundt med vogna. Tenkte egentlig jeg skal gå eller spille innebandy. Så da var jeg på vei på innebandybanen. Jeg er litt forsinket som alltid, så jeg må egentlig forte meg litt. Så her er da innebandybanen hvis noen lurte. Hadde jeg egentlig tenkt å filme noe av det jeg spilte på innebandy, men jeg bare plutselig møtte jeg på noen som jeg ikke har møtt på lenge, som ville være med å spille innebandy, så da glemte jeg meg helt bort og vlogga ingenting. Det som er veldig, veldig trist er at klokka er jo 9, og jeg hadde tenkt å være hjemme klokka 8, så jeg kunne få se på The Voice. Det rakk jeg ikke. For de som har sett min 24 timer i barnehagen, husker du, der satt det to personer, akkurat på den benken der. En voksen mann og en annen person. Det var veldig skummelt. Så nå skal jeg bytte sengetrekk på senga mi, fordi jeg har ikke byttet det på evigheter, og det er faktisk veldig nasty, og jeg kjenner selv at når jeg ligger der, så tenker jeg bare, æsj, det er så ekkelt å ligge der. Så det er det jeg skal gjøre, samtidig som jeg bare skal rydde veldig fort. Senga er redd opp, redig. Åh, det blir så deilig å legge seg ned nå, men jeg må ta meg en dusj før jeg går i senga. God morgen. It's lørdag. Jeg skal i et sånt møte veldig snart. Ellers går det fint her på denne siden. Jeg er egentlig ikke så trøtt, men øynene mine er litt slitne. De har ikke lyst til å holde seg veldig oppe. De har hovnet litt opp om morgenen. Jeg vet egentlig ikke hva jeg skal gjøre i dag. Jeg hadde lyst til å shoppe, men kom på at det er arbeidernes dag i dag. Jeg venter egentlig på at møtet skal starte. Det skulle starte for 5 minutter siden, men jeg har prøvd å ringe inn. Og mens jeg ikke snakker, så skal jeg egentlig bare ta og børste håret mitt. Og ta en fuktighetskrem. Jeg bruker bare den her fra Clarins. Ferdig klokka 1. Jeg orker ikke mer. Jeg må koble ut alt. Jeg må finne på et eller annet. Da ble det en kjapp tur innom oldemor. Ja.
Ok. Sånn, da har vi tatt inn tøyet. Nå skal jeg og mamma på stolpejakt, og vi fikk faktisk et kart i posten, så vi tenkte å stikke litt på stolpejakt. Se hjemmefra stolpejakt, og jeg tenker egentlig at jeg skal avslutte dagens video her. Hvis du likte videoen og ønsker at jeg skal ha flere ukesvlogger, så leave igjen en like. Hvis jeg får god respons på denne videoen, så kommer jeg til å fortsette med ukesvlogger, men jeg vet ikke helt hvor gøy jeg synes det er selv. Men jeg håper du likte dagens video, og ønsker å se meg neste, og abonner. Hei!